Hei, alle musikkelskere og blodvenner. Dette er Farida Vagala, og jeg har en kjempestor og god nyhet til deg. Jeg lanserer nå mine første singler som sanger. Og som jeg gleder meg til at vi skal danse, synge, le og kose oss. Og det tror jeg handler hos vi gjør. Målet med musikken min er å sørge for at alle barn og unge med funksjonsnedsettelse skal bli sett, verdsatt og hørt. Og ja, underholde deg også! Klikk deg inn på ablon.no/musikk og lytt og del med alle dine venner. Så mye du orker. Jeg gleder meg, og jeg setter stor pris på det du gjør.